Hei, jeg Rolf fra Norge, 75 år gammel, klinisk psykolog, har jobbet som psykoterapeut I 40 år. Jeg fikk slag I 2014, får 4 store slag I min høyre hjernehalvdel. Så jeg trente hos fysioterapeut I Norge I noen år, men ingen hjelp, ingen bedring. Så jeg begynte å lete på internett, og jeg fant Swiss Medica. En Swiss Medica viste meg til IM-klinikk her I Serbia. Og jeg veldig glad for at jeg fikk komme hit. Jeg har fått mye hjelp. Min venstre fot var fullstendig lammet. Venstre arm lammet. Jeg snakket dårlig. Hadde problemer med å svelge. Her har jeg fått god behandling. Veldig god behandling. Jeg har fått 5 stamcelleinfusions. Og jeg har fått fysioterapi, kinesiologi, fysioterapi, elektrostimulation, magnet stimulation. That has helped me much. And I have manuel terapi, fysioterapi. Har trent på å gå. Trent på å gå trapper. Jeg kan kontrollere min venstre fot mye bedre. Og jeg kan løfte min arm bedre. Og jeg kan svelge bedre. Min stemme bedre. Jeg veldig takknemlig for den hjelpen jeg har fått her av doktor, sykepleiere, fysioterapeuter. I'm grateful, takknemlig. Jeg vil anbefale, recommend this clinic to all of Norway. And as og som Ivan sa, jeg har fått påfyll av stamceller, men det som å fylle bensin på en bil. Sjåføren må bestemme hvor bilen skal. Så alle her understreker at jeg må trene mer videre. Doktor Nikolai forteller meg at jeg trenger en tiende, at vi alle trenger cirka en tiendedel for recovery. En tiende av den tiden vi har gått syk. Jeg har gått syk I 255 dager. Så jeg trenger 200. Jeg har vært syk 2550 dager, så jeg trenger 250 dager til jeg vil bli bra. Og han sier, du vil bli sterk som en 20-åring. Strong as a 20-year-old man. I told my son that, okay dad, then you will be stronger than me, and he is 38, and I will be stronger than him. So now I'm on my way back to Norway, and I'm longing for my 2 children and my 2 grandchildren and my 3 cats. But I have promised a clinic here, and I have promised myself that I will do daily training
that is necessary to recover. Stem cells is not enough by itself. Physiotherapy don't help without stem cells. So the combination stem cells and physiotherapy is very, very important. And also that you yourself are motivated to do the training. Again, thank you to EM Clinic. It's wonderful. I have had a good time here. All the people here, people from kitchen, and also cleaning people, the nurses, the doctors, and physiotherapists, all is wonderful here. They are caring, they are service-minded, they are professionals. I think it's best for a man or a woman who has got strain, who has got stroke. Now I have millions of new cells in my brain, and they of course have to learn to walk and learn to how you use the arm. The communication goes from arm to brain, and from brain to arm, and from foot to brain, and from brain to foot. So it's important to cooperate brain and body.